venstre kanten. Suverent satt. Her er det muligheter. Blons får en tilsvarende mulighet. Via stolpen og inn. Kommer Lauge. Ja, han slipper ballen til høyre Grøndal når han får den duellen. Og da kommer inn og river og drar. Blons på 7-metersmerket, eller 7-20. Bra undertall her så langt. En 1-1-periode. Får vi se de siste 20 sekundene. Der kommer evighetsmaskinen Hans Lindberg. 42-åringer på høyre kant. Flinke til å gjøre det. Se Sausrud tar seg av. Der da. Vanskelig nok å score på Landin med en rekke i armen. De holder litt for mye på ballen. Det blir litt for mye frikast. Nå trekker det breit da. Det er ikke en Sagåse. Ja, i det drivet der så er det vanskelig å stoppe han. Lynrast av danskene. Vanskelig å komme tilbake og vanskelig å få organisert seg. Pytlik. Ja. Den returjobben var ikke like god som Kolt. Grøndal styrer opp. Sagåsen igjen. Bommet på den første. Har hamret inn de tre neste nå, Sagåsen. Ja, det er en suveren avslutning av Sander Sagåsen. Kommer i stor fart som han endrer. Har gitt overskudd. Og Blons er over midten allerede. Danskene fortviler. Norsk forsvarsspill hvor vi følger med. De prøver å tre ball inn til linjespiller. Så. Etter mye fommer så rykkes Lauge. Men nå er det Norge som tar raske avkast. Sagåsen. Det var fire. Ærlig å se Sander Sagåsen. Mikkel Hansen inne da. Satt en straffe tidligere i omgangen. Nå er det med å styre overtallet til danskene. Med Gitzel og Pytlik. Oppsal. Velger feil der. Skulle spilt kanten. Ja, han banker seg i panna. Han sier når du trekker på deg to, så er regnet. Nydelige bevegelser. Av Blons. Blir oppdaget av Reinkjen, og Norge øker lille. Da er det fem i forsvar da, mot Mikkel Hansen. Han hamrer inn en dansk redusering. Foran. Den regjerende verdensmesteren i København. Lyse inne. Kolstad-spilleren. Hamrer inn. Skal gjøre litt jobb her nå også. Sagåsen blir sittende. Norge har fullt lag. Kontra med Blons. Ja, straffer danskene, men der viser Landin. Høy. Det gjør ikke. Grøndal, Øverby. Ja, det blir straff ut av det. Han fighter og slåss. De lar Kirkeløkken bli stående litt alene. Kommer alt for tid. Første mesterskap da. Jeg blir lurt av Blons han også. Tre straffer, alle i mål. Toppskårer i kampen Blons, men sitt dame å bli med han. Og den kampen vant Emil Nielse. Så er det Damgård da. Da kommer skuddene. Hvis man ikke da klarer å trykke igjennom, så kommer bytte. Det er straffe igjen det. To kjappe har Petter Øverby skaffet. Det er så moro Landin hvis han skal kleppe inn tre på rad fra Blons. Nei, men han gjør ikke heller det. Nei, han kommer han i den første kampen i dag. Da. Tar den flyveren der, ja. Ja, den sitter som smør. Det som går i Trondheim fungerer også i København. Går i været, sender den høyt lyse. Landin kom. Oi, oi, oi. Blir stående og ser på at Gitzel gjør en fantastisk aksjon. Ja, hvis vi får se den om igjen, så er jeg ganske sikker på at Sagstrøm trekker med seg Øverby. Ser du måten han drar med seg Øverby der? Sagåsen. Ja, Sagstrøm kommer inn på lys, og så Reinkjen da. Første skurret til Reinkjen i omgangen. Lauge i ankomsten. Den der er knallsterk. Løper vi to. Da kommer det en timeout.
Et oppspill og et skudd. Han hadde den I sted, sa Gåsen. Det blir jo dratt av Gitzel. Ja da, det ingen tvil om, og det ser dommerne også. Derfor blir det en utvisning til Mathias Gitzel. Vi får avslutte et overtal da. Sitt første overtal kan avslutte omgangen og kanskje gå til pause med en tomannsledelse. Spiller litt av gris før situasjonen skal komme. Ut til Blån, som lurer land. Der går signalet. Norge leder. Til Danmark, så finner Sandi Sagåsen og hun finner litt mer rommene og overbehørt en kjempeomgang på linja. Vi får kontringa og vi får... Tilbake I 2021, I koronatiden før VM I Egypt. Da sover vi. Ja. Tilbrøkket blir tatt og det blir en dansk straffe. Sagåsen. Mikkel Hansen, han hamrer inn også sin andre straffe da. Reike, så lite skudd av han I første omgang, da får han en, men blir stoppet av Emil Nilsen. Kommet inn da for Landin I andre omgang. Jan I helga. Da fikk vi se en redning av Berg. Kontringen her da, Blons igjen. Emil Nilsen skal han komme inn og stenge da. Han får da stoppe opp godt bakover. Stolpehuet frikast. Så må det skje nå. Det må skje noe raskt. Tredje skuddet I rank. Vi står opp når Gitzel kommer da. Lansen kommer litt lunten etter. Det heldig. Avslutning som går I mål. Ja, enten så glapp han den ballen, eller så var det litt tryllekunst av et innspill til Søgstrøm. Men det Norge som fosser I angrep. Et usinn. Kunst av et innspill til Søgstrøm. Men det Norge som fosser I angrep. Byskåring. Og så kommer han igjen. Her var det ikke noe... ...som startet kampen. Reike prøver for fjerde gang. Det blir en fjerde bom. Det ikke tilfeldig at han plukker skudd I klubbelaget I Barcelona. Den på frige hold, så ser du han plukker hele veien. Der lykkes Damgaard. På den fjerde. Det en straffe. Gullerud som... Grøndal. Alexander Blåns da bommet på sin fjerde etter tre fulltreff. Blir presset bakover, selv om han inne på 6,5 meter og får spilt den ballen videre. I all arena, I København mot den regjerende verdensmesteren. Henger godt med. Kristoffer Rambo. Og så har Damgaard fått klem på det. To på Rambo. Knallhardt. Bra spill. Ja, det Det vanskelig. Det så sterkt av Gitzel. Det gir kontringen her. Sju. Gullerud får ikke overlist til Emil Nilsen der. Litt av årsaken jo det. Gitzel med en piruett. Storspiller nå. Nå skal han ned på kanten I forsvar. Glipper mot Barthold der, så her blir det mulighet for Sagåsen. Etter den Kristiansen. Han slipper det. Det draget I trøya der. Her. Får se da hva Sæverås kan gjøre mot Mikkel Hansen. Det var veldig nær I sted. Talt. Og Girier. God første omgang. Tre mål leds på det meste. To til pause. I andre omgang har danskene steppet opp. Og da blir det vanskelig. 13-6 så langt I andre omgang. Øverby da. Han fortsatt på 100% etter sin fjerde avslutning.
snapper den. Først etter timeouten, Bjørnsen følges av Mikkel Hansen. Det blir straffe. Publikum jubler for et susende returløp av Mikkel Hansen. Satte den forrige. Lurer også Landin. Gypt på søndag. Ja, to snapper, og Bjørnsen igjen. Ja, to kjappe. Kan det virkelig? Og så kommer Landin. Ah, så Sæverås der. Stoppet de tre siste, og så det bare å fosse fremover. Publikum piper, lyset skyter rett i blokka. Ah, han skyter inn, det tre Bjørnsen-skåringer på rappen. Han fant kompisen sin der, sa Gåsen. Bjørnsen ganger 12. Sæverås. Løpe. Det fortsatt ett. Utligningen kan komme nå. Barthold. Ja, det uavgjort! Det med Pytlik. Fullfør og fortsette nå. Gi Sæverås betingelser. Tre stopp. Tre baller har danskene rotet bort. To har Sæverås tatt seg av. Mikkel Hansen. Ah, ikke det en brøyt da? Jo, det en brøyt. Bjørnsen strålende defensivt igjen. Hva skjedde her? Det får gitt. Og så kommer stresset, og så kommer presset, og Norge kan ta ledelsen. Sagosen vender til lyset, tar med seg Reinkind. Får dere for mange? Men det kan fortsatt lykkes for Norge. Og så kommer Landin. Ah, der var ikke Sæverås. Kunne tatt ledelsen. 27-26. I stedet altså 26. Ja, det ikke noe å lure på. Nei, gjør det. Sæverås går ut. Øverby kommer inn. Da det 7-6. Det norske målet åpent. Sagåsen inn til Gullerud. Lyse. Der Barthold. Det trangt. Ja! Der han! Barthold med skåring! Ja, så vidunderlig vakkert! Og så tar... Vokser ut av da. Tre sekunder kan danskere komme med tryllekunst. Nei, de kommer ikke med noen ting. De kommer ikke med noen ting der. Norge har hentet opp et langt forsprang. Niklas Jakob seier. Det altså mot den regjerende verdensmesteren i en fullstappet royal arena.